Flott, tusen takk. Det var veldig bra. Ok, vi skal ta IB 151, praktisk programmering. Og i aller første forelesning så skal jeg vise hva vi kan bruke programmering til. Og så skal vi senere, på onsdag, snakke mer om de praktiske verktøy og sånne ting, men vi skal begynne allerede nå, og så se på et virkelig program ute i den virkelige verden. Og dette er et program som jeg holder på å utvikle for en ny møbelbedrift, og som jeg skal gå og presentere for Innovasjon Norge nå 13:30. Derfor så skal vi holde på i litt over en time uten pause i dag. Det ble litt hektisk i dag, første dagen, men senere skal vi kjøre vanlige forelesninger. Så selv om dere bare skal ha talt om programmering, så vil jeg at vi i løpet av det halvåret, at dere skal bli i stand til å lage nyttige program. Og i hvert fall også se mulighetene, men kanskje også lage nyttige program. Dette er ikke noe hokus pokus, det er ikke spesielt vanskelig å programmere. Og så skal vi lære programmering på en helt rett frem naturlig måte. Vi skal programmere. Ingen lærebok i det kurset her. Vi skal lære programmering gjennom å programmere. Det er eneste måten å gjøre det på. Ok. Denne møbelfabrikken kjøper store plater. 1200 ganger 2400 mm. Og de kapper de opp til å bli skrivebord og køyer og skap og skuffer og så videre. Vi skal lage et program som viser hvordan vi kan kappe disse komponentene. For åpenbart så finnes det dumme måter å gjøre det på. Du kan legge en komponent midt på platen sånn, så må du kaste resten i en dum måte. Vi skal gjøre noe smartere enn det, sant? Vi skal dytte den her opp i kanten og så videre. Så i testfasen så forenkler vi. Alle målene i millimeter, og til syvende og siste skal dette programmet styre en kappsag. Og da må du også tenke på hvor sagbladet går, og så videre. Sant? Det er ikke sikkert at om du legger en plate sånn, at du kan legge neste sånn, for det er ikke sikkert at du klarer å svinge dette her sagbladet. Eller kanskje du kan kappe først der og så der, det må vi se på. Men vi gjør det enkle først, så har vi fått inn metodikken, og så kan vi gå og bruke tid på detaljene etterpå. Så vi lar alle mål være i desimeter her. Før så brukte disse fabrikkene standardprogram. Og det går helt fint. Skal du lage 50 skrivebord på lengde 1,20, så kan du ha smarte kappeprogram som kapper plater pent med lengde 1,20 på hvert skrivebordplate. No problem. Problemet er at vi har lyst til å la kunden få bestemme hvor lang skrivebord skal være. Kundeorientering, veldig viktig i dag. For vi konkurrerer med fabrikker nede i Kina som klarer å produsere billigere enn oss, eller litt billigere. Men så kan vi si det til kunden, man spør hvor lange skrivebordet dere sier. Nei, men det er helt opp til deg. Da velger de fra 80 cm til 2 meter. Og det er litt viktig å bo i et skib, for garnen ser forskjellig ut, og så vil de gjerne utnytte plassen best mulig. Ok, alle møbelfabrikker kan ha kunden for å bestemme lengden. Spørsmålet er, kan vi gjøre det kostnadsfritt? Eller nesten kostnadsfritt? Så vi vil gi kunden en fordel som ikke vi må betale for. Og det skal vi klare ved hjelp av et smart dataprogram. Så vi kan ikke bruke standardprogrammet når alle skrivebordene er forskjellige lengder. Og løsningen blir da at datamaskinen lager programmet for kappsagen. Platen kappes, programmet kastes. Fordi at neste plate vil få et nytt program, og så laget den datamaskinen. Det forutsetter at datamaskinen lager programmene. Du kan ikke lønne en operatør 500 kroner timen netto for at han skal sitte der og taste inn kode for dette programmet her. Det må gå automatisk. Nå har jeg gjort det her for en annen bedrift, i en litt annen sammenheng, men så skal vi gjøre det om igjen for denne bedriften. Ok, vi har en tabell med de komponentene som skal lages. Og i det programmet jeg skal vise dere i dag, så har jeg laget en sånn tabell. Laget tilfeldige komponenter. Og målet er, hvordan skal jeg klarlegge det ut på platen fornuftig? Og for å gjøre det enkelt, så har vi hver komponent har en ID. Og i stedet for hvert femsiffret nummer, så er det ett eneste tegn. 0 til 9, A til Å, store bokstaver, og så videre. Vi er klare for 68 forskjellige på den måten. Grunnen til det er jukser litt, for nå har jeg lyst til å vise hva vi legger ut på platen. Og da kan jeg si at her er det plate A,
Sånn. Og siden det hver som bokstav er en decimeter, så er denne 3 decimeter den veien også, et antall den veien. Det skal vi se på. Det er bare litt sånn juksing i begynnelsen for å gjøre det enkelt. For hver komponent har vi lengde og bredde. Alle er firkantede, så det er greit. Og så kan vi finne en fin måte å legge det ut på disse her 12 ganger 24 decimeter platene. Vi må representere platen i datamaskinen, og da har vi noe som heter matriser eller array. Så vi kan lage et område, gitt lengde, gitt bredde og gitt lengde. Og der kan vi representere et eller annet. Og dette er komplekst, det trenger ikke dere forstå. Vi skal vise det etter hvert. Hvert element, i vårt tilfelle, inneholder ID for komponenten. I det virkelige programmet må det være en 10-siffre tall. Her er det en bokstav. Og så, for å vise at platen er tom, legger vi en minustegn på hele platen til å begynne med. Det betyr, i vårt tilfelle, har vi valgt en plate full av minustegn, det betyr at platen er tom. Står det noe annet, så har vi lagt ut en komponent. Dette skal vi se på etter hvert. Ok, metoden vår. Vi må ha en metode. Og jeg tar første komponent og legger den ut på første plate. Om det ikke er plass, så snur jeg komponenten 90 grader og ser om det er plass. Samt fordi at lengde og bredde kan være litt variabel her. Det kan hende, hvis vi setter den på høykant, så klarer du å lirke den her eller et eller annet sånt. Om det fortsatt ikke er plass, så oppretter vi en ny plate og legger ut komponenten der. Så vi fortsetter og fortsetter, men helt til slutt, er det ikke plass, så lager vi en ny plate. Så målet må jo være å få den komponentlisten vi skal lage i dag, inn på færrest mulig plater. Det sparer vi penger på. Her er visualiseringen min. Her ligger en komponent her. 4 ganget med ned til dit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så det er en 40 ganger 80 i centimeter. 4 ganger 80 decimeter komponent. Her ligger B ved siden av. C ligger her, går helt ned hit. D ligger her. Og så her et ledig område vi ikke klarte å fylle ut. Så dette er R-et i mitt eller matrisen min. Hvert element kan inneholde en bokstav. I den bokstaven minus, så er det ledig plass. Og som sagt, ideelt sett må vi tegne omrisset av hver plate. Men når jeg skal lage dette her, ok, jeg har forenklet for å vise det til dere, men jeg er også forenklet for å teste ut metodene selv. For da kan jeg diskutere med bedriften forskjellige metoder, og så sitter jeg og gjør endringer i et skitenkelt program, og så sier bedriften at dette her, nå er vi enige om metodene, da lager jeg det å styre denne saken, og gjøre akkurat alt det detaljene der. Men da har jeg brukt tiden veldig smart, bare på det overordnet metodikken, og så har jeg ikke brukt tid på detaljer. For det vet jeg at til syvende og sist, så går det an å styre en sånn sak. Altså, vi snakket om roboter i B110 i forrige time. Men dette er en sagenrobot, sant? Og det er veldig enkelt. Du sier start sagen, og så begynner sagbladet å gå. Og så sier du kjør til dit, en ekstra ny posisjon. Og så kjører du frem 10 cm, og så svinger du 90 grader til høyre og kjører du 10 cm, et eller annet sånt. Jeg har aldri styrt en sag før, men jeg vet det er enkelt. Jeg har styrt masse andre maskiner, men det å styre en sag, det er enkelt. Så der skal vi klare å lage et flott program som gjør det. Men metodene må vi bli enige om først, og det skal vi gjøre her. Ja, vi må lage noen komponenter. Jeg må lage 100 komponenter nå, sånn på forhånd, for å ha noe å teste på. Jeg kunne satt meg inn og tastet inn. Komponent med ID A, 3 ganger 5 decimeter. Jeg gidder ikke. Jeg lager et program som gjør det. Så lager jeg meg så mange komponenter jeg vil ha. Og den bruker en tilfeldig funksjon som trekker tilfeldige tall. Da får jeg en tilfeldig lengde og en tilfeldig bredde. Det skal vi se på. Her er formelen. Den finner du på internett om du vil. Så vi lager automatisk komponenter. Hvordan skal vi sortere platene? Vel, det er logisk å begynne med de største først, og så ta de små etter hvert, sant? For de små kan du alltid lirke inn på den ledige plassen. Sant?
Så vi så at det er noe ledig plass nede i høyre her, så kan vi dytte inn en liten komponent. Så vi beregner derfor areal for hver plate, og sorterer på det her. Og da kan, vi trenger ikke sortere selv, det er jo aksess for oss. Vi skal bruke aksess 2010 som verktøy. Så de sorterer, men de må bare fortelle hva de skal sortere på. Jo, på areal, sier jeg. Og så kan de sortere på to måter. Minste først. Jeg har det som en sånn illustrasjon på hvor dumt det er. Og så den største først, altså baklengs sortering. Der hiver vi bare på en sånn descending, det er SC-koder som vi skal se på. Dette her er egentlig ikke Visual Basic som vi skal programmere. Dette her er noe som heter SQL, som er spørgespråk mot databaser, og det skal vi også lære litt av. For å sitte og programmere uten å jobbe mot en database, får du aldri laget noe som helst. Hvis du skal ha platearkiv, eller bokarkiv, eller økonomiprogram, eller plateprogram, eller hva som helst, så må du jobbe mot et dataarkiv. Så det blir en viktig del av det kurset her. Vi skal lære litt sånne SQL-setninger. Men det er såpass enkelt, det skal vi bare ta underveis. Ok, så vi gir mulighet til å sortere begge veier. Ja. Dette tror ikke jeg skal si noe om. Dette skal vi si noe om senere. Fordi det er mange måter å legge ut disse komponentene på plater på. Største først er bare en mulighet, minste først er en annen mulighet. Men du kunne tenke seg at det er noe imellom der som er enda smartere. Hvis vi klarer å lage ut dagens produksjon på 8 plater i stedet for 9, så har vi spart 200-300 kroner. Litt mer fordi vi sparer maskintid også. Så kanskje vi har spart noen 1000 kroner. Så det er noe vi skal se på etter hvert, hvordan vi kan optimalisere. Vi vil ha minst mulig kapp. Og så kan vi lett gjøre en tabbe her, og det skal vi snakke litt om i det andre kurset. Fordi at til nå har disse bedriftene optimalisert på hensyn på platene sine. For det er klart at når vi er ferdig å kappe, så må de hive store biter av plater, og det ser ut som sløsing. Men så har ikke de tenkt på hva som skal skje med de delene videre i produksjonen. Det er klart, det kan være en eller annen reder som sitter og venter på å få de skrivebordene sine. Og så sier en operatør, Nei, vi vil ikke lage noen skrivebord nå, for det får jo så dårlig plateutnyttelse, så vi lager senger i stedet for. Det kan hende at det er bedre å lage skrivebord og kaste platebiter, enn å lage senger. Sannsynligvis er det mye bedre å lage de skrivebordene. Så det vi skal se på når vi optimaliserer, vi skal se på hele logistikken i bedriften, helt frem til kunden. Og vårt mål det er å få frem møbler fortest mulig. På ferdige møbler kan du sende kunden, og så kan du sende fakturer. Halvfabrikater som ligger på lageret, det må du flytte frem og tilbake til lageret. Det kan ikke du sende fakturer på. Du kan ikke si, vi har laget alle sideveggene til de skapene dine, og vi vil gjerne fakturere for de sideveggene. Så nei, jeg vil ha hele skap før jeg vil betale noen regning, naturlig nok. Så derfor er det lurt for oss å lage hele skap. Så det er bare litt mer komplekst. Men så har vi heldigvis den datamaskinen som kan gjøre den komplekse jobben, bare vi klarer å tenke ut hvordan dette skal gjøres. Og dette blir en sånn diskusjon med bedriften, salgsfolkene spesielt, hva er viktig, hva skal vi gjøre først? Ok, en liten ting, pass på. I alle disse oppgavene vi får, så jeg går gjennom i forelesningen, så kommer vi med sånne pass på ting. Vi må passe på at vi ikke får noen komponenter som er større enn 12x24. Hvorfor ikke det? For det er maksstørrelsen på platen vår. Ok, da har vi kommet så langt. Da skal vi kjøre program. Og der ligger det, ja, nå ligger det noe sånn .mdb. Det er 2003-versjonen av Access som jeg også bruker, den bruker jeg på industrien. Så det er litt sånn rotete. Men i det kurset her, så blir vi nødt til å bruke 2010-versjonen av Access, som ikke er like godt kjent med, men det er altså siste versjon. Og da heter det ACC-DB. Så vi åpner den. Her får vi Access, alle de verktøyene vi kan bruke. Og her så ligger alle komponentene, eller alle deler vi skal bruke. Vi har noe som heter tabell. Og vi har en tabell som heter komponenter, og jeg dobbeltklikker på den, så åpner vi den her.
Og her ligger det, sånn, jeg har laget med, jeg sa de heter ABC, men de heter også prosent og ågtegn og så videre. Her kommer ABC ned i her. Og de har en lengde, og en bredde og et areal. Og jeg har generert disse tallene her, 6 og 1, automatisk, og selvfølgelig rent ut arealet. Så her har vi 101 komponenter som vi skal nå legge ut på plata. Ok, det var komponenter, og så kan vi legge ned den igjen. Så det er en tabell. Jeg skal si litt om tabeller, for det er litt viktig. De har da organisert i rader, og hver rad beskriver et objekt, altså en komponent vi skal kappe til. Og i mitt tilfelle har hver rad en egenskap komponent ID, lengde, bredde og areal. Det er de egenskapene, og dette her utgjør en komponent. Altså er noe i en bit av skrivebord, eller en skuff, eller hva som helst, som vi skal sage opp. Denne databasen i Access er en relasjonsdatabase. Og de da har alle data i tabeller, og så er det koblinger mellom tabeller. Det kunne til eksempel hende at denne ID-en her var koblet til en annen tabell som sa noe mer om den komponenten. Men det skal ikke vi tenke på nå. Så vi har et relasjonsdatabasesystem, og det er skitlett å lage sånne tabeller. Det gjør dere bare med sin new table, og så spør han hva slags komponenter dere skal ha, og så taster dere inn. Nå kan de her, dette kan være tall eller tekst. Her er sagt denne her er tekst. Her er sagt at dette her er heltall, de to her. Areal er heltall. Så vi er litt typer, men det skal vi komme inn på. Så egentlig er det her relativt greit. Ok? Da skal vi se på skjema. Og jeg har to skjema her. Et som lager komponenter. Det trenger ikke vi bry oss om, for jeg har allerede laget komponentene. Sånn Inger Espelid på forhånd. Men vi har et skjema legg ut. Og her er det her. Da kan du velge en knapp her. Størst areal først. Vi kan klikke på den. Får vi vite resultatet for 8 plater ligger nå på den filen der. Som jeg har sagt den skal legges på. 90% utnyttelsesgrad av platene. Så 10% er kapp. Minste areal først. 72% utnyttelse. Altså noe dårligere enn det vi hadde i sted. Ok, skal vi se på resultatet? Plate 1. Og husk på hver sånn tegn er noen plate. Så UU, det var en 1x2 plate. 5-5 var en 1x3. Nå har vi tatt de minste først. Og det vi ser er at det er mye ledig plass innimellom her. Sånn, nedover på platene. Her er plate 1, her er plate 2, og så videre. Så det er mye plass vi ikke har klart å utnytte. For her begynte vi med de minste. Dum som vi var. Sånn. Hvis vi nå går tilbake igjen og kjører om igjen, største først. Og se på resultatet en gang til. Ok, her er den med ID og. Ligger en komponent der, en stor komponent der, en ganske svær en her. Sånn. Så ser du her, ikke det er mye minustegn innimellom. For nå har han lagt ut de største først. Her for eksempel har han hatt masse ledige plass, men kan du lirke inn en plate her. Her er en apostrofplate. Vi er litt rare ideer, men jeg vet ikke, bare gjør det på en enkel måte. Sånn, videre nedover. Så her ser vi at vi har utnyttet platen mye, mye bedre. Så har han dyttet til de store, og det betyr selvfølgelig at hver gang jeg skal legge ut en komponent, så går jeg inn på første plate og ser om jeg får plass. Oi, ikke det. Plate 2, og så videre nedover. Så her for eksempel, merk dere den interessante her. Her er en liten bit. Den har vi klart å lirke inn i her, sant? Etter vi har lagt ut alle de store, så kommer vi med denne lille biten, A-biten. Så begynner vi her. Oi, så vi her fant vi plass. Så her går vi langt nedover før vi finner noe særlig med kapp. Så bare med å sortere i riktig rekkefølge, så har vi spart denne bedriften på masse, masse penger.
Nå kan jeg ikke si at det var så veldig smart å ta de største først, for det er jo ganske rimelig. Her ser dere, her er det noe. En 1x3 komponent. Hadde jeg funnet det, så hadde jeg lagt den der, men jeg hadde ikke flere sånne, altså ble det ledig plass. Men det er ikke mye vi kapper av hver plate. Ok, nå har vi vist oppgaven. Vi har vist metoden. Vi har vist resultatet, men nå skal vi se på programmet som gjør jobben. For det er jo det som dere skal lære å lage. Nå finnes det sånne, og spørsmålet, trenger vi lage sånne program? De finnes jo mye før. Ja, det finnes et program som legger ut plater, altså komponenter på plater på en effektiv måte. Med den sagen du kjøper, så får du sånne program. Men de tenker bare på kappingen, de tenker ikke på den totale logistikken i bedriften. De vet ikke om denne her rederen venter på skrivebord eller på køya. Så vi vil ha et program, vi vil gjøre det her selv, for da kan vi ta hensyn til mer ting enn bare kapp. For ellers kan det der med å spare kapp lett bli en sånn som vi snakket om, en sånn der engelskmennene kaller en red herring, blir så opptatt av den ene lille tingen der, at du glemmer resten av bedriften. For det kan godt tenkes at i og med plater ikke er spesielt dyre, at det bare tulloptimaliserer plater. Men selvfølgelig kan du klare å få noe inn på færre plater, så har du spart penger dersom du ikke må bryte logistikken i resten av bedriften. Så den strategien jeg har tenkt å bruke på det programmet jeg skal lage for den bedriften, er stort sett å se på den totale logistikken, se på hva vi må gjøre nå, ta møbel for møbel, og så forsøke, gitt den rekkefølgen, finne en praktisk utnyttelse. Jeg har laget et program her som tar møbel for møbel, og da viser seg at da synker kanskje effektiviteten fra 90% til 80%. Ok, du får 10% mer kapp, men du produserer ting når du trenger det. Og slipper du å lage ting underveis i bedriften. Lager er jo også dyrt. Da skulle vi se på programmet. Yes, det vi har her da, det er et kjøreview. Men vi kan gå inn her, og så kan vi si design view. Yes. Da får jeg se programmet sånn som det er når vi lager det. Vi tar den, og det er en knapp. Og knapper, ser du, det ligger oppi her. Her ligger forskjellige komponenter som vi kan bruke. Der ligger en knapp. Hvis jeg skal lage en, eller det var kanskje en rectangle, jeg er ikke helt stø i dette her. Det er en knapp. Button. Kom igjen. Jeg har ikke lov å dra den inn. Ja, ja, jeg må dobbeltklikke og så må jeg gjøre sånn, ja. Da har jeg lagt en ny knapp. Så enkelt er det. Jeg henter det herfra. Klikker her. Men som sagt, jeg er litt uøvd i 2010. For på 2003 bare dra den inn. Her måtte jeg dobbeltklikke og så dra den inn. Men vi vil ikke ha noen knapp nå, vi har knapper fra før. Vi går på den. En sånn knapp har masse egenskaper som står borti her. Fargen på teksten foran, sant? Fargen på bakgrunnen. Om teksten skal være sentrert eller venstrejustert eller hva som helst. Men det er så viktig å ha en event. Og hva er en event? Jo, det er en hendelse. Så her kan jeg si on-click. Når noen klikker på den der, så skal vi føre over kontrollen til den rutinen eller prosedyren i programmet vårt. Hvis jeg mente at folk bør dobbeltklikke, så kunne jeg bare legge inn her på dobbeltklikk. Eller hvis musen passerer over, så kunne jeg lagt inn en event for det. Eller hvis noen taster på tastaturet når denne her har fokus, masse muligheter. Men den mest brukte eventen, det er on-click-eventen. Når noen klikker på den, hva skal skje da? Jo, da skal vi kjøre et program som legger ut komponenter på plater med største først. Det ligger her.
For å se på det programmet, så går vi bort på disse prikkene her, og så klikker vi der. Og her har vi programmet. Her er det masse detaljer. Og det er som alt annet. Alle nye ting, enten du kjøper en ny mobiltelefon, eller begynner med en ny PC, eller skal lære deg et nytt språk, så til begynner med er det masse detaljer. Men de her vil falle på plass etter hvert. Nå dere programmerer. Det er eneste måten er det på. Ok. Det som står her, er at når noen har trykket på knappen som jeg har kalt KOM største areal, KOM for command. Jeg kan kalle den hva jeg vil, men jeg pleier å bruke alle knapper og kalle de KOM, så jeg vet hva det er for noe. Når de har klikket på den, så skal vi kjøre denne her private suben her. Private sub betyr bare at den er tilgjengelig bare innenfor programmet, ikke utenfor for andre program. Ikke noe viktig. Sub betyr at dette er en subrutine. Det er det man kalte disse her blokkene her en gang i tiden. Og Visual Basic har beholdt det ordet. Ok, så når noen klikker så blir denne her kjørt. Nei, det er bare en setning her. Det betyr kall opp subben som heter legg ut alle. Så dere kan se hvor enkelt det er. Vi overfører nå kontrollen til den der. Et eller annet sted i programmet så bør vi helst ha noe som heter legg ut alle, ellers får vi en feilmelding. Så har jeg noe her i anførseltegn areal. Det er en parameter. Det er en verdi som den subben skal få. Det skal vi se på. Ok. Jeg peker nå på denne her. Ups. Legg ut alle. Det er litt herkete å sitte og skrive på en liten PC på kontoret mitt, har jeg to store 32-tommer skjermer med enorm oppløsning. Og egentlig er det veldig kjekt å ha når du skal programmere. Det å sitte og programmere med å se et sånt ganske lite vindu, det er vanskelig. Så har dere muligheten til å få litt større skjermer, i hvert fall 24-tommer eller noe sånt, så gjør det livet litt enklere. Ok, jeg trykker på Shift, peker på den, legger ut alle. Shift F2. Og dette programmet jeg bruker nå, det heter redigeringsprogrammet Editor. Det vil da overføre kontroll til legge ut alle. Alternativt kunne jeg spolt opp og ned i programmet for å finne det. Men den er Shift F2, veldig smart. Og her har vi legge ut alle her. Det er en sub. Det betyr at det er en komponent, altså en sånn blokk, skal gjøre et eller annet. Sannsynligvis skal den legge ut alle komponentene. Og den får inn en parameter, rekkefølge. Jo, det var det vi oppga i sted. Areal stod det. Så nå vil rekkefølge ha fått verdien areal. Byval, nesten alle komponenter, det betyr at jeg får ikke lov å endre på verdien. Altså hvis jeg endrer på verdien rekkefølge inni suben her, så vil ikke det bli endret utenfor. Så det er veldig trygt å overføre komponenter med byval. Da kan du gjøre alt gale inni, det får ikke betydning utenfor. Det betyr egentlig at det blir tatt en kopi, så det blir laget en ny, kaller det variabel, så trekkefølge, og den får verdien areal. Og den er tilgjengelig inne i denne suben. Og så står det at dette her er teksttypen, string text på engelsk. Så vi har laget en tekstvariabel, og det var ganske lurt. Og hvis jeg så på det kallet mitt, så stod det areal i anførseltegn, så det var i hvert fall en tekst. Og nå har jeg sagt at dette er en tekst. Hadde jeg sagt at dette var et helt tall, så ville jeg fått en feilmelding. Da vil vi ikke bare sagt, du, denne arealteksten klarer ikke jeg å dytte inn dette heltallet her. Men nå stemmer det. Nå er det en tekst som blir oversendt, og det er en tekstlig verdi som tar imot det. Så her har jeg deklarert andre variabler. Dimension bruker de. Dim. Noen string, noen litt mer avanserte, en heltall, noen heltall her, langt heltall, store verdier, dobbelt decimaltall. Vi bryr oss ikke om detaljer. Vi skal spole litt ned, så vi ser litt mer her. Det
dette her. Ja, to skjermer, det er forvirrende det. Yes. Ok. Hva sier vi her? SQL. Dere skal ikke bare lære Visual Basic, dere skal lære SQL. Hent alt, betyr det, fra komponenter. Hva er komponenter for noe? Jo, vi lagde en tabell som heter komponenter. Order by. Hva er verdi av rekkefølge? Jo, areal. Så ordner vi et areal. Da kommer minste først. Hvis det sto areal, det er SC, men det sto det kanskje på største, så kommer største først, akkurat som vi vil ha. Og så åpner vi noe som heter et record set i Visual Basic, det må dere lære dere. Current DB-databasen vår. Open record set, string SQL. Nå blir den kjørt, og så åpner den et sånt record set i programmet vårt, for nå får vi tilgang til en og en rad fra den tabellen. Akkurat det vi ville. Og så pleier jeg å skrive with standard set. Det betyr at når vi er inne i den viden her, så jobber vi med dette standardsettet. Altså disse rekordene fra tabellkomponenter. Så det er en sånn penere måte å programmere på. Og så står det do by not EOF, og det har ikke dere lært noe om. Men det er veldig enkelt. Det betyr bare så lenge som vi ikke kommer til slutten av filen, et rekordsett er vårt, så lenge det er komponenter igjen, da, for å si det på en annen måte, så skal du kjøre om igjen her. Inn i evigheten hvis ikke filen stopper. Så lenge vi ikke kommer til slutten av filen, fortsett. Og så sier vi her, apostrof lengde, da henviser vi til standardsett, så egentlig skulle det stå standardsett apostrof lengde, men vi trenger ikke skrive det siden så vidt her. Den lengdeverdien vi henter fra komponent, hvis den er større enn 24, eller hvis den breddeverdien vi henter her fra er større enn 12, i så fall, så gjør du det her. Kaller en standardrutin i Visual Basic, messagebox, lager en flott boks på skjermen der det står komponent med den ID-en med lengde sånn og sånn, og bredde sånn og sånn, er for stor. Så da håndterte vi den der at noen vil lagsage ut ting som er større enn platene våre. Og det er feilbehandling er veldig viktig. Det er veldig viktig å ta feilet øyeblikkelig. Det er helt sikkert ingen som har lyst til å sage ut en komponent som er større enn en plate, men det kan være noen som tar et feil en gang. Derfor tar vi den feilen nå med en gang. Ok, hvis ikke, så legger vi ut komponenten med lengde og bredde på platen. Legg ut er åpenbart en sånn sub et eller annet sted i programmet ditt. Men nå har vi forenklet. Legg ut alle, den har en lang liste av komponenter. Legg ut, skal bare legge ut én komponent. Ta det med ro, sier vi til legg ut. Det er bare denne ene komponenten med ID, den bokstaven, lengden og bredden du skal legge ut på platene. Glem resten. Ta denne ene. Ok, etter vi har gjort det, move next. Det er veldig kryptisk, men det betyr gå til neste rekord. Punktum, det er egentlig standardsett, punktum move next, men vi slipper å skrive standardsett siden vi sa det der. Hadde vi glemt den, så ville programmet aldri kommet videre herfra. Da har vi satt og arbeidet på den første, og lagt ut den om igjen, om igjen, om igjen, om igjen. Men vi vet jo vi er ferdige med den første, så nå henter vi den neste. Og så føler siden kommer vi til slutten av filen. Og da sier den, oi, slutten av filen. Stopper og går rundt i den loopen her. Går hit, lukker den koblingen vi har til databasen. Shup. Og så går den ned her og skal lage resultatet på filen. Det skal vi se etterpå. Det er selvfølgelig mange ting å holde orden på, men dette her skal dere være i stand til å programmere om ikke særlig lenge. Derfor før julaften. Ok, nå skal vi se på denne legg ut. For jeg innførte jo en prosedyre midtveis her. Og det er sånn jeg programmerer. Du har en idé om hva du skal arbeide. Vi har alle disse komponentene. Vi må gå gjennom listen.
ta en og en, legge den ut på plate. Da skriver jeg hvor jeg legger ut, og selvfølgelig må den prosedyren ha med komponent i det, for det skal den jo registrere, lengde og bredde. Og så programmerer jeg videre. Ok, foreløpig er det et ufullstendig program, for han vil ikke finne den legge ut. Men så går jeg tilbake, og så lager jeg den legge ut. Den skal vi se på nå. Da bruker jeg denne Shift F2-metoden. Og der kommer legge ut. Ok. Den har tre parametre. Den første var komponent i det. Det var jo ganske lurt, for det skrev vi i pinnet din. Sant? Fra filen. Det neste var lengde. Og vi har noe som heter L her. Vi trenger ikke bruke samme navn. L får samme verdi som lengden hadde inngående. Og vi har en bredde. Så vi har tre parametre. Komponenttid, lengde og bredde. Så de overføres dit. Så L får nå samme verdi som lengde hadde fra filen, og B får samme verdi som bredde. Ok, først står det en kommentar her, apostrof, grønt kommentar, sånn bruker vi i Visual Basic. Jeg bruker lite kommentarer i programmene mine. Hvorfor det? Jo, for programmene bør være lesbar som kode. På norsk så skriver ikke jeg en kryptisk setning, og så skriver jeg under kommentar. Det jeg egentlig mente i setningen over, det var følgende. Da kutter jeg bare heller setningen, og så skriver jeg det i stedet for, sant? Men å bruke kommentarer for overskrifter, det er en god idé. Slik at når du går tilbake til programmet senere, så kan du fort finne igjen hva du egentlig holder på med. Ok, forsøk å finne plass på eksisterende plater. Antall plater, det er et eller annet som er definert oppi her. Og det satte jeg opprinnelig til null. Vi har brukt null plater. Men ideen her, hvis du finner plass på plate nummer N, for denne ID-en med lengde L og bredde B, i så fall, hopp ut. Da er vi veldig glade, har vi funnet plass. Hvis ikke, snur 90 grader, og det er vanskelig å rotere en sånn plate. Man begynner å lære sånne rotasjonsformler fra vi lærte på videregående. Jeg vent litt. Hvis vi roterer platen, hvis vi bytter om lengde og bredde, da har vi egentlig rotert platen 90 grader. Så vi lurer den. Vi sier, hvis du finner plass på denne platen, den ID-en med lengde B og bredde L, da har vi rotert 90 grader. Sant? Dette virker. I så fall, hopp ut. Alle er glade, vi fant plass. Hvis ikke, forsøk på neste plate. Sjup, stup, stup. Hvis vi finner plass til denne komponenten, hopper vi ut. Åpenbart må også finplass registrere at vi har brukt den plassen, for ellers vil jo du holde på plate 1. Og, ja, vi får plass til alt på plate 1. Sant? Så du må registrere at du har brukt den opp, men det, vi får finplass sin jobb. Det er også en annen sub. Nå er ikke finplass helt en sub, for vi ser at finplass returnerer en verdi. If-setningen, hvis et eller annet er skjedd, i så fall, den må fortelle oss om man fant plass eller ikke. Hvis den returnerer en verdi som heter true, sann, så fant vi plass. Hvis den ikke fant plass, så returnerer den false. Igjen en detalj av en million som vi skal håndtere etter hvert. Oi, hvis vi kommer ned hit, da har vi forsøkt på alle mulige plater. Og så må vi tenke på, hva er starten når vi har null plater? Denne her lar n få verdien 1 til antall plater. Hvis antall plater er 0, 1 til 0, da gjør han ingenting. Hvis det var 1 plate, 1 til 1, går han gjennom 1 gang. Er det 100 plater, går han gjennom 100 ganger. Men når det er 0 der, fra 1 til 0, så gjør han stopp opp, vi hopper ned hit. Og hva skjer da? Da oppretter vi en ny plate. Det var akkurat det vi ville. Det er to grunner til at vi skal opprette en ny plate. Det ene er, vi har ingen plater, vi må lage den første. Det andre er at vi fant ikke plass på den første. Lag ny plate, det er en annen sånn sub. Hva gjør den? Ja, jeg har en idé. Han øker antall plater med en, og så legger han ut minustegn på hele platen. Vi kan jo gå og se om det er virkelig det han gjør.
Og som sagt, ikke tro dere skal forstå alt det her nå. Dette skal dere forstå en gang ut i november. Så her er akkurat det jeg sa, tell opp antall plater med en, så antall plater er det antall plater vi har brukt til nå. Og så, nå mister vi, vi må fortelle denne matrisen vår at vi har økt med en. Det er litt sånn smart det her. Redim, det betyr redimensioner, det er platearkivet vårt. Øk antall plater med en, bevar målet fra forrige gang. Behold alle verdiene som ligger fra før. Preserve. En del sånne ting må man bare lære seg, og jeg ofte har glemt. Når jeg skulle lage denne her, så glemte jeg, hvor fikk jeg det til? Så går jeg på internett, så søker jeg redim, redim, og så får jeg vite, jo, når du har flere parametre, så er det bare den siste du kan få lov å endre. Jeg forsøkte å endre på den første, så måtte jeg bare snu på det. Så jeg hadde antall plater først, så lengde bredde, her må du ha lengde bredde, og så antall plater. Så jeg husker ikke sånt jeg heller, jeg bare søker på Google, BBA, søker du på en ting, så får du en forklaring. Ok. Vi lar rader gå fra 1 til platelengde. Og platelengde, hva er det for noe? Jo, der står det der. En konstant som er 24. Da de endret momsen i gang fra 20 til 25%, så måtte masse firma gå gjennom og endre programmene sine. Det kostet 100 000 kroner. Hadde de kunnet programmere de som lagde det første programmet, så ville de skrive private kunst moms s integer 20. Og når momsen var 25%, så gikk de inn og endret til 25. Men i stedet for de brukt tall som 20 og 25 i programmet. I prinsipp har ikke dere lov å bruke sånne variabler. Jeg sier, ok, 7 dager i uken, det skal dere få lov å skrive fra 1 til 7. Dere trenger ikke lage en konstant etter antall dager i uken. Den endrer seg ikke. Men her kan det hende at bedriften sier, oi, du, vi tror hvis vi kjøper litt større plater, at vi kan spare mer penger, fordi det blir billigere sånn per kvadratmeter og sånt. Og sier, å nei, men da må jeg endre alle programmer. Da sier jeg, ok, jeg går inn og så endrer jeg der og der. Men det finnes enda enklere måter å gjøre på som vi skal snakke om senere. Ok, fra 1 til 24, for C-lik, oi, to fortsetter innvandrer, men det er jo ganske enkelt, for hver R-verdi, så går vi gjennom alle C-verdiene, 1 til 12, plater, rad R, kolonne C, antall plater, nye platen vår, den er fått en verdi, like minus. Så jeg setter hele den nye platen til minus, alle radene, alle kolonnene, alt nå satt til minus. Dere ser ideen, men ikke forstår detaljene, for det er ikke det meningen dere skal gjøre. Så nå har vi laget en ny plate, og den er satt til minustegn. Vi må holde på nede i legget, var ikke det? Hæ? Så lagt ny plate, og så må vi legge ut på den nye tomme platen. Og da legger vi bort i hjørnet til venstre. Ikke midt på sånn som her. Vi legger den her. Fra en, raden fra 1 til lengde, fra 1 til L, og L var lengden på komponenten vår. For C lik 1 til bredden. 1 til bredden her. Og hva skal vi sette inn? Jo, i stedet for å sette inn min, sette inn ID igjen, så sier vi kanskje A, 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 A. A, A, A her. Hvis det var komponenter. Det var ganske enkelt. To forsetninger innom andre. Den tar verdi 1, 2, 3 helt til L. Den tar verdi 1, 2, 3 helt til bredde. Og for hver verdi, så her går vi gjennom masse ganger, du går gjennom her masse ganger, men da fyller vi ut platen. Så nå er den delen av platen, den nye platen, opptatt. Ok, siste prosedyr, den er finn plass. Den skal finne plass på platen. Altså nå har vi håndtert det at vi har hundrevis av komponenter. Legg ut alle tok det. Vi har håndtert at vi ikke har noen plate i hele tatt. Ja, da lager vi en ny plate. Antall plater, det er ikke antall plater pluss 1. Legger den til minus. Vi har egentlig håndtert det at vi finner plass til en komponent på en plate. Eller vi finner plass hvis vi snur den 90 grader.
men vi har ikke laget den funksjonen enda. Og den lager vi her. Altså husk på, dette er maks kompleksitet av programmer vi kommer til å lage. Det er ikke helt sant. Vi skal lage noe som er enda mer kompleks enn dette. Vi skal lage et program som løser Sudoku-oppgaver, uansett hvor vanskelig det er. Så det er nok hakket, men det er litt over det som jeg vil si jeg vil forlange til eksamen. Dette er nok, den, hvis vi får oppgave til eksamen, så vil dette være den vanskeligste oppgaven, hvis den blir sånn da. Ok, skift F2, finn plass. Tenk litt på hva jeg skal gjøre før vi programmerer den. Jo, vi får inn en plate N, 1, 2, 3, opp til antall plater. Vi skal se om det er plass på den platen på en komponent som har ID med lengde og bredde, L og B. Så vi skal se om vi finner plass til komponentene på en plate. La oss si at i den platen her da, så er 1 til 3 her, og 1 til 5 her. La oss si at det er opptatt. Ok, og så kommer en ny plate. Hva skal vi si at den nye platen har en lengde på 4 og en bredde på 3? Ok. Da ser jeg på alle radene fra platelengde, den var 24, minus 3 pluss 1. Uff. Her blir det vanskelig. Jeg går fra 1 til 20. Så jeg leter nedover her, i hele det området her. Dette er 24. Dette er 20. Jeg leter fra 1 til 20. Hvorfor leter jeg ikke videre? Jo, fordi denne her har lengde 4. Og hvis jeg leter på 22 og 23, så vet jeg det ikke er plass under, for jeg kommer utenfor kanten av platen. Så jeg var veldig smart å la til en der. Gjorde jeg det første gangen? Nei. Så første gangen jeg laget programmet, så virket det ikke. Jeg fikk sånne blanke felt imellom, så jeg ikke klarte å fylle ut. Jeg tenkte, å pokker, jeg må legge til en der. Og hvordan vet jeg å legge til en? Jo, jeg lager et lite eksempel som her. La oss si at denne har lengde 4. Hvor langt er det verd å gå ned? Jo, til og med 20. For da kan jeg legge den på 20, 21, 22, 23. 20, 21, 22, 24 stykker. Bra. Så du lager forenklede eksempler for å lage formler. For det er jo det vi egentlig gjør, vi lager formler. Og da blir jo den symmetrisk, for nå går vi nedover, og så går vi bortover. Og så spør vi, er denne her platen ledig? Denne her er jo ueffektivt. Ja. Men den maskinen får ikke lønn. Den gjør jobben uansett. Dette blir kun et problem om det begynner å ta så lang tid at operatørene blir lei. Men om det går på et hundrede sekund, eller et tusende sekund, eller et milliontede sekund, eller to sekund, revner likegyldig. Det er også viktig. Bruk prosessorkraften du har. Så hva gjør vi først nå? Jo, vi ser på den. Rad 1, kolonne 1. Er den minus? Niks. Og da blir alt inni her ikke gjort. Shop. Vi tar neste kolonne. Det blir den. Rad 1, C lik 2. Er den minus? Nei. Rad 1, kolonne 3, er den minus? Nei. Så ser vi på den. Er den minus? Yes. Nå har vi funnet en nedi verdi. Skal vi legge komponenten ut her? Nei, vi må se om vi har plass til hele skiten, sant? Ok, da lagt vi den RR-en. Går fra rad R, og den er 1, til 1 pluss lengde minus 1. Så vi lar den gå herfra, og 4 nedover. Så RR
gå i det området der. Og så lager min CC, og den går i det området her. Så vi lar den R-gangen gå rad, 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 rad. For hver rad går vi helt bort, ikke til dit 3 pluss 3, 6. Og hvis hele det området der består av minustegn, da alt i orden. Så hvis vi finner inni det området noe som er forskjellig fra ledig, så går jeg til nei. Ledig, nei. Nei, der nede. Så nå når vi er kommet ned hit, det betyr at vi har gått gjennom hele området på den nye komponenten og funnet ut, yes, det er bare minustegn, det er ledig plass overalt. Da legger vi den inn, går om igjen på en måte, det samme området, og så ser vi at nå blir platene lik denne komponenten. Så hvis dette her var komponent X, så ville vi skrive X her nå. Sånn, 3 ganger 4. Og hva gjør vi nå? Vi har satt av plassen. Vi sier finplass er lik tru. Hva betyr det? Jo, det betyr at nå forstod vi i andre enden at vi fant plass. Hvis vi går til nei, så sier vi at finplass er false. Men selvfølgelig, vi kan ikke gi oss aldri der. Vi må gå rundt og se over hele platen. Det kan jo være et annet sted er ledig plass. Så det kan være at det var ikke ledig plass her, men det var ledig plass her nede. Så vi må traske gjennom hele platen hvis vi ikke finner plass. Men når jeg returnerer false her, så kan jeg si med hånden på hjertet, det er ikke plass til denne komponenten på denne platen. Og hva skjedde da? Jo, da vil finplass ikke slå til, hverken på høykant eller på vanlig vei. Da må vi opprette en ny plate. Og så legger vi ut komponenten på den nye platen. Så det er på en måte, det er masse detaljer. Det er mange ting vi skal lære noe om, men vi skal lære det på akkurat denne måten her. Men vi skal ha masse enkle eksempler. Dette er altså det mest komplekse eksempelet jeg starter med. Fremover nå skal vi ha mye enkle eksempler. Nå skal vi se det på hva som skjer. Jeg trykker F9 der. Og da har jeg laget en break. Så kan vi gå ut av dette kodebildet. Tilbake hit. Største øyne først, klikker der. Og så stoppet jeg utførelsen av programmet på akkurat den linjen. Dette er genialt og en stor fordel med Visual Basic. Kanskje aller største fordel. Hvis jeg nå tar Shift F8. Ups. Nei, hva skjedde nå? Da har de andre, skal vi se, F8 da. Ok, F8. Det er litt forskjell med 2010 og 2003. Da gikk jeg én linje frem. Så nå tar vi ett og én linje om gangen. Hva er rekkefølge? Den er forholdsvis blank. Skal vi se, vi går litt ned hit. Der er rekkefølge. Hva står det? Areal DEC. Det var det vi overførte. Alt stemmer forholdsvis. Hva er antall plater? Vel, jeg må kjøre den setningen. Hva antall plater? 0. Ingen overraskelse. Jeg sa nettopp at det skulle være 0. Så gjør vi den stringen der. Akkurat det vi la inn. Så kjører vi standardsettet. Denne her skal ikke være F9. Så nå kjører jeg en og en. Første komponenten vårt, den har ID. Nei, skal vi se. Ja, her er en feil i programmet mitt. Se her, item not found in this collection. Se, hvorfor har jeg aldri funnet feil? Han har aldri kommet innom, han kommer innom bare hver gang det er for stor komponent. Feil er at den skal hete. Og i den første komponenten.
Sånne ting gjør du hele tiden. Du kaller det ID et sted og komponent ID et annet sted, og så får du feil. Men det viser eksempel på en litt farlig feil, for den feilen ville jeg ikke funnet om jeg testet programmet med riktige verdier. Jeg ville bare funnet den dersom det var en komponent som var større enn 12 eller større enn 24. Ok, denne komponenten vår har altså ID og, lengde 11, bredde 5, og ingen av de er 11 ikke større enn 24, og heller ikke 5 større enn 12. Så hva skjer nå når jeg trykker F8? Kontroll blir overført til elsen der nede. K legger ut komponent ID og lengde 11, bredde 5. Vi kommer inn hit. Antall plater. Den vet jeg, den er 0. Og hva gjør han da når jeg trykker neste setning? Hoppet over hele skiten. N lik 1 til 0. Gjør ingenting. Hva gjør han nå? Lag ny plate. Vi er enige, det var en god idé. Når vi ikke har noen plater. Gå inn hit. Antall plater lik antall plater pluss 1. Dette er ikke sånne formler vi har lært før. Dette betyr, vi tar det uttrykket der og dytter inn i den. 0 pluss 1, den skal nå være 1. Så det er ikke sånn likhetstegn, det er tilnærm, det er en tilordning. Antall plater 1. Ok, vi tar oss og oppretter den nye platen. Så går vi gjennom den her masse ganger, og nå gidder ikke jeg også å gjøre alt. Så nå har vi kommet til C lik 9, R er fortsatt lik 1. Går vi helt ned hit, og da tar jeg skift F8, hvis jeg... Nei. Det er litt irriterende at den her... Kontroll F8 da. Ja, kontroll F8, da går han til det punktet. Hvis jeg trykker F8, så må jeg trykke F8 24 ganger 12 ganger. Det ga det ikke jeg. Går vi tilbake hit. Da har vi... opprettet en plate med masse minustegn. Og nå går vi fra R lik 1 til 11 og C lik 1 til 5. Og så går vi gjennom her og så sier vi at vi putter inn et og-tegn her. Plate 1, rad 1, kolonne 1, rad 1, kolonne 1. Plate 1, den skal være lik og. Også den ved siden av skal også være lik og så videre. Og så av og til så skifter vi rad. Nå har 11 ganger skal vi gjennom her, så vi må være ganske tålmodige altså. Vi ikke gidder, men vi kom på R. 7, nei. Peker dit. Kontroll F8, så kommer jeg dit. F8. Da er vi ferdig med den første komponenten, opprettet en ny plate, lagt den på en ny plate, flyttet til neste plate, opp igjen, få en ny komponent, nå med ID, C det står der, lengde 11, bredde 5, skal vi legge ut det. Hvis vi holder skiftknappen nede og trykker F8, så hopper vi over, går ikke vi inn i prosedyrene. Så nå har jeg kommet til den tredje komponenten, og så videre. Jeg tror jeg gjorde en liten endring her. Jeg satt inn i farta. Den. Hvis vi trykker Ctrl F8, kjører vi helt hit. Da har vi lagt ut alle 101 komponentene. Nå har antall plater blitt... Da er det 8. Og så bare gå gjennom for alle plater, for alle rader, skriv for alle platebredder, skriv ut det tegnet som står der. Lager en linje som jeg putter ut på fil. Dette skal vi snakke senere om. Så her skriver jeg resultatet. F5 kjører ferdig. Resultatet for 8 plater ligger nå på fil, bla bla bla. Kapping resultat utenfor 90%.
Nå må jeg huske å save det her, for det at nå har jeg gjort en endring. Er det her greit? Nei, jeg vet jeg er tøff med dere. Men altså, det er dette vi skal jobbe med. For dette her er altså et kommersielt, nyttig program. Så hvis man lager med alt det Lea-mikken som til for å styre den sagen, kan selge til industrien. Når tar du øde for bredden på sagen da? Ja, sånne ting, det må du gjøre helt til slutt, sant? Så må du legge til på hver lengde og bredde et liten verdi som er bredden på sagbladet. Og så må du også tenke på hvordan du skal styre sagbladet. Så det er et veldig relevant spørsmål. Og det er jo sånn at når jeg har laget metodene sånn som jeg har vist dere nå, så tenker jeg nå er ferdig. Nei, da er jeg ferdig med en tredjedel. De to andre tredjedelene er å få plass alle detaljene. Og så er det på slutten skal du tune det, så oppdager de at ja, men hvis nok så kan du sage sånn, men det går veldig sent. Du må forsøke for... Altså, sagen går veldig fort når den først går i gang, så du skal optimalisere på rette linjer eller et eller annet sånt, ikke vet jeg. Men vi må ta én ting om gangen, og det jeg gjør, sant, jeg lager legg ut alle, så går jeg gjennom filen, så lager jeg legg ut, så lager jeg fin plass, så du forsøker ikke å håndtere alt på en gang. Du sier, legg ut, skal legge ut, den bruker fin plass, og så videre. På onsdag skal vi begynne med helt enkle program. Vi skal drive med sånn valutakonvertering og sånne ting. Men igjen, vi skal lage skikkelig program som bruker data fra databaser og den type ting. Ok, ses da. Og så må jeg huske å stoppe denne her.